Her er jeg og storebror min Theo og kjører motorkross. Plutselig så fant jeg denne søte larven. Han gikk og vimsa rundt i banen. Han gikk og han gikk og han gikk. Han var skikkelig søt med masse pels. Vi kalte han for Fluffy aldri møtt, fordi han spiste hele tida. Denne larven er en brun bjørnespinner. Og han blir en kjempefin sommerfugl. Nå skal Theo fortelle litt fakta om Fluffy. Brun bjørnespinner er veldig giftig. Derfor er vi nødt til å bruke hansker når vi holder den. Den har sterke farger for å vise byttedyr som har lyst til å spise den, at den er giftig. Flaggemusen kan ikke se hvilket insekt den fanger opp på radaren, så den ser ikke fargene på Fluffy. Derfor sender den brune bjørnespinneren signaler til flaggemusens radar. Dette er ganske lurt, for da spiser ikke flaggemusen den giftige Fluffy. Andre bjørnespinnere etterligner fargene til brun bjørnespinner for at andre bytteetere skal tro at de er giftige, sånn at de ikke spiser dem. Brun bjørnespinner er et insekt som er aktivt om natten. Slutten kan dere se en liten snutt av der vi slipper Fluffy fri i naturen igjen. Vi har også lagt ut et bilde av hvordan Fluffy vil se ut som sommerfugl. Håper at dere liker resten av videoen om Fluffy.